La meg fortelle deg hvordan det hele begynte her i Skomakergata. Alle gledet seg til den første julen etter krigen. Eller nesten alle. For det var en som var på rømmen. Hei! Stopp gutta! Kom her! Rømt fra Grådrage pikeskole og internat. Trengte bare et sted å sove, og så var lunka åpen. Så... Men hva heter han her da? Håkon. Som kongen. Ja. Du må jo ha en god arm å vinke med, deres majestet. Ellers så kan du bare vinke med venstre arm, men det går jo ikke. Hva skal du være i dag? Ta den der. Det er den nye beste vennen til han, Jørgen. Kanskje ikke du er på besøk i det hele tatt? Ja.